Kör vi lag då? Ja. Ja, vi ska killa där, det gick till helvete. Det är Nova. Ja, okej. Okay. Det här kommer att gå jättebra. Wow, Leo. Jävla bra aim. Det är en kar här, bara så du vet då. Jag vet det. Det handlar på jakt här. Tror han sprang ner. Han är där. Han är på tur upp till dig. Och så är folk där bygga där en plats. Kompisen är där. Ja, jag vet det. Jag skulle akkurat inte börja skjuta på honom också. Han är nästan cracka. Ja, och så är en sniper här och en plats. Bak mig. Ja, jag har snipat där. Cool. Bra, det var jag varit rädd av allt. Vi är omringade där ute. Ja, vi var på oss. Ja, men färd mot Stronghold. Hör folk. Jag blir det på oss. Ja. Jag är på tak. Var den där vägen så har jag lite cover. Jag tränger armor, det är svårt för mig nu. Fick du? Ja. Jag fick en. Han hade en tellplatta, så jag är to. Nice. Vi får upp till gul, där. Jag hör folk. Där kan du vara där. Nej, folk, det är folk. Wow. Okej, det var så mycket lättare att höra på hur folk är. Han har på toppen. Nej. Han är bara han tog mig. What the hell? Ja, ja. Let's go. Så kraftig är det. Nabohuset er oppe. Det ligger en self-rest her. Og en armor slasher, men det får jeg ikke. Han kommer på deg. Kompisen er over oss. Går du inne i blå bergsbygget? Nei, jeg er inne i det bygget her med trader. Nei, du er i feil bygget, det går bra. Jeg hopper ned der. Jeg er død. Kompisen er i lufta. Enemy soldier nearby. Den er på Nova. Ja, altså i nærheten av der. Hva heter det plassen som er mellom Nova og oss? Der vi har vært fanget. Skolebygget. Er det blå bygget? Nei. Hva er det stedet? Altså, det der bygget der, det er skola. Der landet han opp. Det er skola? Crack han. Jeg vet ikke om det er skola, men jeg kaller det skola. Jeg var på butikken her, hold deg unna. Snipp, dog, back, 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 oh my god. Jeg er på lov, jeg. Ja, ok. Oh my god, check på tower.
Fikk du den jævla satchelen for forresten? Ja, satchelen er... ...og self. Nice. På tre launcher. Landet noen på bestemors. Det er noe der oppe. Han er ikke cracka. Han er ikke stønda. Oh my god! Kommer bak oss. Har du sånn der? Ja. Jeg har gitt det til alltid sett til å... Jeg vet det. Jeg bare glemmer å gjøre det. Uansett, det var mange som for inn i kryss. Jeg ser, nei, så tog jeg i kryss. Sprang ned i kryss. Ja, en på headquarters også. En på headquarters, ja. Jeg hopper inn det døde som jeg blir der. Jeg hører han. Jeg kommer ned ifra. Mario, cazzo! Jeg får kjøpe Juvi. Oh my god, folk på Nova. Jeg må rearme, nei, rearme. Folk på meg, folk på meg. Oh my god, timing. Altså, jeg var litt for sent, sorry. Fra bestemors. Nei, fra... Fra tårn. Kan du snappe oss? Nei, jeg har ikke snaps. Nede. To stykker nede. Andre opp over oss. Ja, han er Mario. Jeg går. Ah, fuck, jeg kommer ikke opp rundt deg der. Sick. Jeg får kjøpe til Juvi. Kjøp Lodi samtidig. Fire lag igjen. Ett lag på prison. Resten på Nova. Skal vi ta dem på prison? De er nede. De har faktisk en neffer også, da. Jeg har sniper nå, altså, så... Åh, snaps han. Den er rett der. Ta den ut der vi elsker, jeg går rundt. Jeg vet det. Det er trygt. Det går greit. Vi vet hvor de to resten av lagene er, og vi er veldig langt under dem. Hvor de er? Ja, hvor de er? Resten er på Nova. Alle andre er på Nova. Ok. Du klarer å få drept dem. Sniper. Du har vært sniper. Ja, men vil vi bli sett av oss i camp? Vi har kors. Jeg vet det. Du kan hvis en av oss er sett av camp, og det andre er hopp ned og prøve å ta dem, så får jeg prøve å hopp. Nei, hvis du har lyst å gå på rampage, så må du bare gjøre det. Men, nice. Jeg har klart å vunne en gang. For den blir jo presset ut snart. Nei! Hvor faen? Åh, hadde de sett der? Ok, men nå vet jeg hvor alle har sett. Faen, du må kjøpe meg ut.
kom på det. Sånn cirka sånn tid som du sa det. Ja, men da var det ikke Rampage Mega likevel. Nei. Ja, vi har rota, du kjøper meg ut en gang til. Ja, ta meg helt til lov igjen. Ja, her, pengene mine. Pač vedo je i tak. Stopam. Jedan druga. Bra. 10 sekund. Får du greie å snappe han? Jeg tror ikke du greier å snappe meg. Jo, jeg gjør det. Da må du bare prøve å snakke hvor som helst. Fikk dem to snakk. Nå kommer gassen. Ja, jeg nå. Jeg har en litt kjip posisjon her, tror du. Marsch, pizda! Nei, han er cracka så faen. Han er trappet av gassen nå, han dør av gassen. Jeg vant det. Hva? Du, det funket ganske bra, for jeg sto bare og liksom ga deg snaps mens du racer. Jeg fikk jo da, jeg fikk jo da sikkert mye liksom. Bra er plassene. Ja. Nei, det funket skikkelig bra der. Det var skikkelig artig. Det var så mange lag igjen, så jeg kunne bare sprengt ut omkring Mongo og drape dem. Det var fett artig det der!